jeg skal nå ut og evangelisere og dele min kristne tro. Så følg med, så skal jeg løpe hen og så se om jeg finner noen der. Skal vi se hvor lett det å fortelle om sin kristne tro. Det ikke så vanskelig helt at jeg skal bevise det nå. Følg med. Hei! Du en ordentlig satanist? Jeg har nå noen gode nyheter til deg. Skal jeg stumt farg i flettet på deg nå? Nei, tusen takk, nei. Nei, nei. At vi kristne ganske greie, og Gud han veldig glad i alle mennesker. Det bare å lese denne boken her. Fortell meg med. Ja, at Gud glad i deg. Jesus døde for dine synder. Ja. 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 Og så kan jeg bli en kristen da. Det bare knelet her, det å begynne å be. Så lett det faktisk! La oss gå på kristne på dere!